Hei og velkommen. I dagens sending har vi dette å bidra. Så vi var eller fire eller fem forskjellige som var innbudt til den konkurransen. Mm. Og så var det å... Vi har snakket om dette her over lang tid nå, at det kunne være veldig hyggelig å få en katt som... Vi i MPTV skal lage en ny TV-serie, og i den forbindelse trenger vi din hjelp. Se her. Er du utviklingshemmet? Og driver du med noe utenom det vanlige? Enten på jobb. Fritiden. Eller har du et spennende prosjekt på gang? Skriv en mail til serie@mpo.no og begrunn hvorfor skal det være akkurat deg som skal være med i vår nye serie. Først ut i dag skal vi bli med vår reporter Frode på en konferanse om utviklingshemming og aldring. Personer med utviklingshemming aldres ofte tidligere enn andre. God planlegging og tilrettelegging på veien fra et aktivt yrkesliv og til pensjonisttilværelsen er viktig for at disse personene skal få en verdig utgang av yrkeslivet og fortsatt ha en god livskvalitet etter at de har blitt pensjonister. På årets nasjonale temakonferanse om utviklingshemming og aldring ble det satt søkelys på akkurat dette temaet. Generelt så er det et stort behov for mer kunnskap om aldring og pensjonering. Og dette gjelder ikke bare for grupper med personer med utviklingshemming, men... Jeanette England ved Nasjonalt kompetansesenter for aldring og helse jobber spesielt med dette. Hvilke tilbud og muligheter finnes for utviklingshemmede etter pensjonering? Det er det vi jobber mest mot egentlig, fordi at vi ser at det er ikke så mange muligheter etter pensjonering. Da er det stort sett aktivitetssenter og seniorsenter som er, og det er ikke alltid det er så mange plasser der heller. Så vi ser jo det at heldigvis er det mer og mer rundt i landet som starter egne tilbud for personer med utviklingshemning som går ut av arbeid. Så det å spre litt mer kunnskap om hvor viktig det er igjen, så kanskje kommunene rundt omkring også ser hvor viktig det er. Norges første dagsenter for eldre utviklingshemmede åpnet i Bergen i 2008. Da vi var på besøk der i 2011, traff vi daglig leder Skjoldvor Haukås, som var en av pådriverne for å få etablert seniorsenteret. Grunnen var at det var mange pensjonister fra VTA, sånn varig tilrettelagt arbeid, som satt hjemme og som ikke hadde noe å gjøre på. Og på dagsentrene var det fullt, og mange unge som ville ha plass. Sånn at hvis det skal komme nye inn, så må noen gå ut. Så det var også for å frigjøre plasser, samtidig som man skulle gi et tilbud til dem som ikke hadde noe tilbud og bare var hjemme. Hvordan er det med eldre utviklingshemmede i forhold til jobbsituasjonen? Det faktum at veldig mange av de eldre faktisk må vike plassen til fordelen for de yngre igjen. Vi ser jo det at det er veldig stor mangel på plasser i varig tilrettelagt arbeid, og det er veldig mange som står på venteliste for å komme inn, så det er klart de arbeidsplassene har en kjempeutfordring med å se hvem som skal ha plassene, men det skal ikke være sånn at de eldre blir dyttet ut. De har like stor rett til å jobbe de som alle andre. På de andre dagsentrene så er det yngre brukere, og det er mye mer et krav til at man skal gjøre noen ting, og krav til utvikling. Her er det mest sosiale som er det viktigste. Det å være sammen med andre og ha et sted der man kan møte andre og skaffe seg venner. Man har noe å gå til og noe å fylle dagen med. Noen har jo lyst til å jobbe videre, og da blir det klart vanskelig å slutte å jobbe. Mens noen synes det er slitsomt å jobbe, sånn at de synes det er deilig å slutte. Så det er veldig forskjellig, men jeg har gjort noen intervjuer med 7 personer som har sluttet å jobbe, som har det veldig bra nå.
Det vi ser der er at de er kjempefornøyde med å kunne bestemme mer selv over tiden sin. Og at de trives veldig godt med å kunne gjøre det de har lyst til når de kan. Alf Petter Torp er pensjonist. Under årets temakonferanse gjorde han seg noen tanker om pensjonisttilværelsen i samtalen med Lars Ole Bollneset fra Ridderne i Asker. Ja, ja, jeg trives. Trives godt om man blir pensjonist nå. Men det hender at de tar og ringer og spør om jeg kan komme der og lære disse ungdommene å klippe. Så det går bra. Men Petter, ville du valgt å gå tilbake igjen til full jobb hvis du kunne det, eller ville du fortsatt å være pensjonist? Hvis jeg får lov til det, ja, så kan jeg det, men... Ikke om ellers, du kan, om du vil, hvis du skulle velge. Hvis jeg vil selv. Ja, men vil du det, hvis du hadde fått tilbud av meg nå, tilbake ja. I full jobb fra 8 til 3:30 hver dag, ja. Hele året. Hva hadde du gjort? Hadde du sagt at nei, vi har det sånn, vi har det nå, eller ville du sagt ja til det tilbudet? Ja, det... Du kunne velge? Ja. Ja, jeg venter med det. Du? Venter med det, og snakker deg om det. Så til slutt, alle fortjener sjansen til å nå sitt fulle potensiale, men når er nok nok? Og hvor skal vi sette grensene, og når er det lov å slappe litt mer av? Vi tror det at hvis man vet litt mer om å bli gammel, så er ikke den overgangen kanskje så skummel heller, for da vet man litt hva som skjer. Nå skal vi bli med Mathias, frikjekken rekordholder, som må ta seg best ut i høstmørket. Tror det eller ei, men det jeg nå befinner meg under er en av ytterst få vaskeekte norske Guinness-rekorder. Dette er verdens høyeste stålampe. Den er 9,16 meter høy og befinner seg her i idylliske Haugenstua borettslag. Den ble bygd som en skulptur som var resultatet av en utsmykningskonkurranse. Og denne vant. Den har et navn, Storstua på Haugenstua, og er bygd av kunstnerbrødreparet Martin og Fredrik Raddum. Og den er ganske unik, for om vinteren så gir den ikke bare vakkert lys, men den tilbyr også oppvarmede sitteplasser for folk som måtte befinne seg på benkene under her. På Tøyen i Oslo har den ene av de to lyktemennene sitt atelier. Den ganske så kreative og hyggelige Fredrik Raddum, som stolt fortalte villig vekk om sitt høyst originale og oppfinnsomme kunstverk og verdensrekordforsøk. Ja, Fredrik, nå har vi altså vært oppe på Haugensøa og sett på denne fantastiske lampa di, og en 9,5 meter stålampe midt inne i et bordetslag, det er jo ikke akkurat hverdags, men den er i hvert fall penere enn å bare sette opp en gjengs gatelykt. Kan du ikke fortelle litt om hvordan dette kom i stand? Ja, stemmer. Det var en konkurranse. Så vi var eller 4 eller 5 forskjellige som var innbudt til den konkurransen. Mm. Og så var det å komme opp med en forslag. Og da var kriteriene at det skulle være på Haugenstua. Mm. Og så var det åpent i forhold til hva man skulle presentere. Så vi var på befaring, gikk til skogen og tenkte å lage et sted der. Så gikk vi mellom blokkene og så vi at det var et veldig fint rom, synes vi da, mellom de blokkene. Du hadde... Hvis du tenker at de blokkene nærmest er vegger i et rom, ikke sant? Og så har vi grønne sletta i midten. Ja. Så vi at det på en måte var tomt da, i midten der. Og vi synes det burde være et sånn møtested i midten. Og vi har også hørt at det er masse aktivitet der på vinteren med aking og sånn, ikke sant? Men det er ikke noe lys midt i bakken der. Så begynte vi å tenke, ja, lys, møteplass og storstua på Haugenstua. Mm. Da var det lamper liksom, kom som en idé da. Når jeg så opp inn i skjermen, så det nærmest ut som... juletrebelysning, altså hvor mange 100 sånne små lampetter er det? Nei, du vet, kommunen hadde noen krav om at de ville at det skulle være energieffektivt og besparende, så vi brukte LED. Så det er jo tusenvis av sånne små LED-dioder som sitter der oppe. Det er derfor den har formen som en sånn diskokule nærmest, den der pæra. Jeg har funnet det på hjemmesiden til Guinness, så det er jo offisielt, men dere har ikke fått noe svar om at det skal inn i noen boken, og så sånn 100% offisielt, så er det ikke verden som står lampen, er det vel? Ja. Den er godkjent, de har vært og målt, og sånn er registrert og alt, men det er jo ikke alt som kommer i boka, så det er vel en brøkdel av rekordene som kommer i boka, men jeg vet at de som jobber for Guinness i Norge, de jobber for
at den skal komme med I boka til neste år. Men det var ikke noe dere gikk ut ifra når dere bygde den her, at vi skal prøve å komme inn I Guinness rekordbok I samme slengen, var det vel, ja? Nei, det var ikke det, vet du. Det var litt sånn overraskelse for oss også. At, men det var de som jobber der oppe på bydelsadministrasjonen som fant ut at, hallo, det her jo sikkert verdens største, så vi må søke inn den. Da. Men vet, det ikke mange som har noe så unikt I nabolaget sitt, og da det jo tydelig at dette har blitt en suksess siden folk reiser til et privat nabolag fra andre steder I byen bare for å se dette her også. Ja, det veldig gøy at vi har truffet sånn, og også at det har blitt brukt som et sånn bilde på Haugenstua når aviser refererer til Haugenstua eller den Groruddalssatsningen. Det det borettslaget med stålampa liksom. Ja, nettopp. Ja. Så det er tydelig at vi har truffet et eller annet da, så det veldig fint. Hvis du I området, så ta deg en tur innom Stålampa på Grorud, eller Storstua på Haugenstua, som den formelt heter, absolutt noe å få med seg. Dyr kan være god terapi, og den lille miljøarbeideren som vi skal møte nå, han har alt som trengs. Han både myk og søt. Følg med. Hvorfor ville dere anskaffe en miljøkatt? Vi har snakket om dette her over lang tid nå, at det kunne være veldig hyggelig å få en katt som kunne gå rundt I miljøet og spre lys og glede. Det mye forskning på dyr og mennesker, og at dyr har en veldig positiv effekt på oss og demente. Men vi har jo fått hjelp fra dyrebeskyttelsen, da, som... fant en katt til som kunne egne seg. For det må jo være en katt som egner seg til å være I et så stort miljø og som liker å bli kost litt med og som ikke blir skremt av at den har en såpass stor familie. Da. Hva slags stillingsnavn det Mingus har fått? Vi kaller jo Mingus en miljøarbeider. Da. Han jo på en måte ansatt for oss å skape trivsel I miljøet, det jo noe av det viktigste vi driver med I arbeidet med demente, at de skal trives og føle trygghet, og det bidrar jo Mingus med. Hva syns beboerne om å ha Mingus her? Responsen jo egentlig veldig fin, fordi at det blir jo veldig sånn samtaleemne, ikke sant? Katten går rundt der, og alle som sitter I stua, de da ser på den katten. Se hva den gjør nå, og nå hopper den opp på bordet, og det liksom morsomt å se på den, og det blir ting å snakke om, og det blir gymnastikk, fordi de bøyer seg ned og skal ta på katten, ikke sant? Så det ser veldig, veldig bra ut der, altså. Er Mingus her hele tiden? Mingus har blitt ansatt på Sagenhjemmet nå I en 24-timers tjeneste. Så han bor her og her og spiser og sover og koser seg. Ser ut som han trives godt I jobben sin, egentlig, foreløpig I hvert fall. Da. Det var alt vi hadde på programmet denne uka. Men hvis vi ser våre gamle sendinger igjen, så kan du gå inn på empo.no. Neste uke får du se blant annet dette. Så det fordi jeg vil ha fram en sak. Det ting som jeg opplever. Ha det bra. Vi ses om en uke.